28. februar for å fremme krav om erstatning. Politiet i Stavanger beslagla i natt større mengder radioutstyr fra en såkalt pirat sendestasjon. Sammen med folk fra Televerket fikk politiet peilet inn piratsenderen som hadde vært i virksomhet i flere netter. Ingen er anholdt, men saken blir etterforsket. Dagsnytt får opplyst ved Stavanger politikammer at det for tiden er flere piratstasjoner i virksomhet i Stavanger-området, og politiet og Televerket forsøker å peile inn og stanse også disse piratsenderne. Det britiske Arbeiderpartiet kan komme til å bli splittet etter... Og fra feiende friske morgentoner til en fersk Rogaland-sending med nok så kalde temperaturer i fylket i dag. To piratsendere er beslaglagt i Stavanger-området i helgen. Natt til søndag slo politiet og Televerkets folk til overfor en piratradio i Jernalderveien, mens det i natt ble satt en stopper for en sender i Byhaug-området. Vaktsjef Erik Eide sier at politiet har beslaglagt utstyr for flere tusen kroner. Televerket og politiet, som var ute med peilerutstyr både fredag, lørdag og søndag, var på sporet av flere sendere, men sendingene stanset før de nådde fram til kilden. Oljeflaket som ble oppdaget. Der er klokka 7:15. God morgen, her er Stavanger, fredag 16. oktober, fortsatt i paraplyens tegn. Dagens tilbud til nå i alle fall er regn. NRK-monopolets stilling har vært et sentralt tema den siste tiden, ikke minst i forbindelse med regjeringsskiftet. Ole Bjørn Rongen har fundert på dette. Hva vil vi kunne høre på radio når monopolet mykes opp? Blir det noe slikt? This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Nå hørte vi nettopp en kjenning som gikk på lufta her i Stavanger-området sist helg, nær P2-frekvensen. Og du, Knut, representerer Radio Cities. Hva er det egentlig dere står for? Vi står vel ikke egentlig for noe, men vi er da en gjeng med ungdommer i alderen 18 til et par og 20 år som prøver å myke litt opp omkring NRK-monopolet. Ja, men det er vel en form for selvtekt, det er jo ulovlig det dere driver med. Det er ulovlig, ja, men graden av ulovlighet, den ser ikke som så veldig. Jeg føler ikke vi gjør noe veldig lovbrudd i alle fall. Men hva risikerer dere hvis dere da blir peilet inn og tatt? Ja, da kan vi jo. Da blir vel stort sett utstyret inntatt, og det blir truet med bøter, men det har foreløpig ikke blitt gitt. Så dere føler dere ganske trygge? Jeg føler meg ganske trygg, ja. Hva slags folk er det dere vil nå med sendingene deres? Vil nå? Vi prøver jo å nå rundt alle grupper, men selvfølgelig så blir jo programmene lagt til en aldersgruppe da, som passer omtrent til vår egen alder, og dermed så blir det spilt mye musikk og kanskje for lite seriøst stoff sett ut fra andres øyne. Ja, men nå vil dere da på egen hånd være med å mjuke opp NRK-monopolet, sett at alle andre grupper som hadde spesielle interessegrupper å henvende seg til også begynte med det samme. Vil ikke det bli nok så kaotisk i etteren etter hvert? Nei, jeg tror ikke det. Det er svært langt igjen til det begynner å bli kaotisk. Da må man opp i 30-40, opp imot 50 stasjoner på etteren, og det er svært lenge igjen før det er så mange stasjoner i Stavanger i alle fall. Så kaotisk, det tror jeg ikke det kommer til å bli. Kan du helt til slutt si noe om programmet som kommer i neste sending fra Radio Cities? I neste sending så vil det bli en del intervjuer, og det vil bli, vi har vært en liten tur ned på EPA og pratet med noen folk, noen lyttere, og vi har også blitt stilt en del spørsmål fra lyttere, og i tillegg så vil det bli musikk, hovedsagen er musikk.
Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre, kanskje, og intervjuer Ole Bjørn Rogn. Sandnes formannskap råd til at bystyret på neste møte er arbeidet med å ta vare på Rogalandstradisjonene innen folkemusikken og folkedansen. Igjen har en piratradio dukket opp i Stavanger-distriktet. Siddes Radio er navnet, og det er ungdommer i 18-19 års alder som står bak. Sendingene går på FM-bandet for det meste i helgene. Siddes Radio har også vært på lufta før. I sommer ble senderen peilet inn ved hjelp av helikopter på Talje. Nå er han altså på lufta igjen, men Televerket har enda ikke funnet ut hvor sendingene kommer fra. This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the star. Hvordan har reaksjonene vært på de sakene angående piratradio som har vært til nå, politiadjutant Gunvor Molaug? Vanlig reaksjon i disse sakene er at man får en bot, og det ulovlig brukte utstyr blir inndratt til fordel for statskassen. Får de som driver disse radioene utstyr tilbake dersom de kommer og spør om det? Det blir vurdert konkret i det enkelte tilfelle, avhengig av om utstyret har vært brukt i forbindelse med sendingen. Men for øvrig, når utstyret blir inndratt, blir dette overlevert til teledirektoratet. Hvor store bøter gir dere? Det er avhengig av alvoret i overtredelsen. Bøtene kan variere fra 500 kroner og et par 3000 kroner. Og det betaler disse ungdommene? Vel, foreløpig er de siste sakene ikke avgjort. Det skyldes andre saker som blir prioritert, men ut fra det inntrykket jeg har, så vil vel de fleste vedta bøtene. Nå er det jo snakk om liberalisering av dette med fri radio i Norge. Kommer dere til å se mellom fingrene nå i disse sakene? Foreløpig har vi ikke fått noen beskjed om liberalisering, og sakene ble behandlet på samme måte som tidligere. Er det mye arbeid dere må legge ned i disse piratradiosakene? Arbeidet består vel helst i å finne piratsenderne. Har dere vært med på mange ransakinger i forbindelse med piratradioer? Ja, vi ble jo med på alle de ransakningene hvor vi har mistanke om ulovlig radiosending. Kommer dere nå til å aksjonere? Er dere bedt om det av Televerket? Vi står jo i nær kontakt med Teledirektoratet, og vi aksjonerer når de ber oss om det. Politiadjutant Gunvor Molaug ble intervjuet av Magne Frafjord. Residerende kapellan Tormod Vespe. Ja, det er mange meninger om dette, og vi skal jo også nå ta inn en rekke telefoner, men aller først så skal vi få noen smakebiter på radiosendinger som allerede er i gang. Noen med lov, og noen uten lov. En av dem er den såkalte Siddis-radioen i Stavanger. Men først her skal vi høre studentenes husvenner på distriktshøyskolen i Volda. Ja, det er mange meninger om dette, og vi skal jo også nå ta inn en rekke telefoner, men aller først så skal vi få noen smakebiter på radiosendinger som allerede er i gang. Noen med lov, og noen uten lov. En av dem er den såkalte Siddis-radioen i Stavanger. Men først her skal vi høre studentenes husvenner på distriktshøyskolen i Volda. Kamerater, progressive og kjempende antiimperialister, la oss ta knekken på alle de småborgerlige revisjonister og de dekadente borgerlige halvfascister. Møt fram i kantina onsdag klokken 3 og kjemp for at den revolusjonære linja skal vinne i studentradioen. Kamerater, husk at samlet er vi jævla mange. Kjære venner, jeg ber dere alle komme i hug,
At onsdag klokken 3 må vi alle møte frem i kantinen her på DO-skolen. Da skal vi alle ta del i vår kjære studentradio sin programutforming. Nå gjelder det, kjære venner, å gi bort i denne så viktige sak for hele vårt felles samfunn. Husk kopp. Come and listen in to a radio station where the mighty host of the heavens sing. Turn your radio on, turn your radio on. If you want to feel those good vibrations coming from the joy his love can bring, turn your radio on. Yes, turn your radio on. In the next few minutes, we are going to bring you the popular international program, Miracle. Featuring true life stories of true life people. People from many nations all over the world. People just like you who have experienced a miracle. Turn your radio on. Turn your radio on. And now, here is your host, Arl Edvardsson. Hello there. It's time for a new miracle program. You know, sometimes life seems to go smooth. Ja, du hører nå på Radio Sydøst, din egen radiostasjon her på Stavanger. I Stavanger, for du ser. La oss få litt allsang her nå. Nå tar man en gang til, for nå kan dere teksten. Ja, det var altså noen smakebiter på det vi kan høre i Norge i dag, utenom NRK. Vi er klar for den aller første telefonen. Hallo, hvem er det vi har på tråden? Det er Asbjørn Kvalbein. Og hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Kristiansand, Gimlekoll Mediasenter og Norge. Jeg er skeptisk til det, men det er noe vi får ta siden, og vi har fått form på hva slags nærradio vi vil ha. Ja, kringkastingsloven tror jeg nok vi kommer tilbake til, men nå tror jeg vi tar først en ny telefon. Ja, hvem er det som er på telefonen nå? Ja, det er Bjørnar Stangeland fra Sydøst Radio. Ja, morgen. Hva har du på hjertet? Jo, jeg tenkte på dette her med de søknadene som nå ligger inne til departementet, om Langslett vil i møte komme en søknad fra en såkalt piratradio, eller om han da vil gi oss amnesti hvis vi sender slik søknad, og om vi da eventuelt kan komme med i en nærradio, at ikke bare disse store religiøse gruppene skal komme i første rekke, for det har jeg inntrykk av at skjer i dag. Ja, Langslett. Jeg har jo ingen juridisk eller annen myndighet til å gi absolusjon til piratradioer, men alle som her sender seriøse søknader vil selvfølgelig bli skikkelig vurdert i departementet, og vi vil ta det i betraktning både når det gjelder mulighetene for å sette i gang en del forsøksvirksomhet, og når vi kommer så langt at vi har avklart et mønster for nærradio på lengre sikt. Ja, har du flere spørsmål? Ja, jeg har en liten kommentar. Det som vi har gjort i dette tilfellet med Sydøst Radio, det er ikke bare å spille musikk og rett og slett drive ren underholdning. Vi har også gått ut iblant folk og lagt reportasjer fra lokalmiljøintervjuer, lokale musikere og næringsdrivende, og dratt litt ut i distrikt og lagt det som blir kalt da seriøse programmer. Så på like linje med det som er sendt i NRK nesten.
Selvfølgelig også da mye lokal musikken imellom. Ja vel, da sier vi takk til deg, og så tar vi inn en ny telefon. Ja, hallo? Ja, hallo? Vi har deg i studio nå. Ja, det er Trond Andresen fra Trondheim der. Jaha. La oss få litt allsang her nå. Nå tar man en gang til, for nå kan det få Pepsi. Ja, nå traller alle med. La, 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 la. Det nystartede Gimlekollen Mediesenter utenfor Kristiansand eies av Norea Radio. La oss få litt allsang her nå. Nå tar man en gang til, for nå kan det få Pepsi. Ja, nå traller alle med. La, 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 la. Det nystartede Gimlekollen Mediesenter utenfor Kristiansand eies av Norea Radio og det norske misjonssambandet. Asbjørn Kvalbein, dere er klare til å begynne nærradiosendinger. Hva? At NRK ikke kan konkurrere med dette alene, at vi trenger et ekstra tilbud for å stå imot presset fra den forflatede kultur, hvis vi kan kalle det det, som kommer utenfra. Ja, hva slags programmer vil dere da sende? I hovedsak så ønsker vi å basere dette på norsk produsert program, det vil si trekke veksler på de krefter som finnes i Norge utenfor NRK. Sammen med et privat selskap setter BBC i Storbritannia nå i gang kabelfjernsynssendinger mot en mindre avgift. Hvordan vil dere finansiere slike sendinger? Det er bare én finansieringsform som er realistisk, og det er reklame. Det beste skjønnhetsmiddelet håret ditt kan få er en sjampo som virkelig vasker håret rent. Eller rettere sagt, også hodebunnen må bli helt ren om du vil unngå problemer med håret. Og vi er tilbake med en times direkte sending klokka 20.10 i kveld. Ring inn med spørsmål om mediasituasjonen til kulturminister Lars Roar Langslett, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet Havard Bakke, og teknisk ledelse og programledelse for NRK. Altså radioen 20.10 i kveld. Og telefonnummeret til I søkelyset er 465800, retningsnummer 02. Programledere er Berit Kribenov og Elisabeth Råstad. 70% det siste året. Politiet i Stavanger har tatt hand om en ulovlig radiosender som var like sterk som flere av de senderne NRK har. Politiet har arrestert 3 personer. Det skjedde da lisenskontrollen og radiostøykontrollen greide å peile inn den ulovlige radiosenderen. Både i Stavanger, Oslo og flere andre steder har det vært piratsenderer i drift den siste tida, og lytterne i Stavanger fikk mellom annet høre denne meldingen fra piratsenderen i natt. Så, nå skal vi også lønne oss. Vi skal lytte til den låten som er titt opp på diskotekene som trenger i Stavanger for øyeblikket. Det er deg eller oss. Vi lager et program for å protestere mot NRKs enerett. Vi mener at det burde være en selvfølge i et demokratisk land at også andre fikk anledning til å sende, og da tenker vi på skoler, foreninger og andre som har lyst til å lage egne radioprogrammer. Så lett er det. Ja, overingeniør Lavrans Grimstveit i Teledirektoratet, det er jo mange som har slike sendere nå. Hvorfor får dere ikke tak på dem? Det er begrenset hvor store ressurser vi kan sette inn fra Televerket på å oppspore slike sendere. En annen ting er at mange av dem opererer på forskjellige plasser og til kort tidsrom, så det kan være problem å oppspore det. Men betyr det noen problemer utover det at de er ulovlige? Det er slik at hvis senderne ikke er etter teknisk standard, så kan de stråle utenfor kringkastingsbåndet. Det kan forstyrre da andre radiotjenester, andre radiokommunikasjonstjenester. Det kan også forstyrre kringkastingssendinger. Overingeniør Lavrans Grimstveit ble intervjuet av Tom Kristiansen. Statssekretærene Johan Jørgen. På grunn av tåke
På Fornebu går trafikken foreløpig som normalt, men det er ventet forsinkelser fra klokka 12 og utover på grunn av sykdom blant flyglederne. I Nord-Norge regner man med normal avvikling av flytrafikken i dag. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene, som pågikk i hele går, forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Politiet beslagla radioutstyr for flere tusen kroner ved pågripelsen. En av de 4 er tatt flere ganger tidligere for å ha drevet ulovlige radiosendinger i Stavanger-distriktet. Storbritannia vant årets Melodi Grand Prix. Norge, som var... til den låten som er sitt topp på diskoteket rundt omkring i Stavanger for øyeblikket. Det er Dein og oss. Vi lager et program for å protestere mot NRKs enerett. Vi mener at det burde være en selvfølge i et demokratisk land at også andre fikk anledning til å sende, og da tenker vi på skoler, foreninger og andre som har lyst til å lage egne radioprogrammer. Så lett er det. Så er spørsmålet, hvorfor får ikke vi lov til dette? Er det fordi vi lever i et kommunistisk samfunn, eller hva? Det var klokka 2 i natt at det lykkes frekvenskontrollen og radiostøykontrollen og politiet å stoppe denne senderen, en piratsender som periodevis og til ulike tider på døgnet har vært i drift den siste tida. Men i natt ble det altså sett en stopper for denne piratsenderen, og inspektør Kjell Reskjell i frekvenskontrollen i Televerket var det vanskelig å peile seg fram til senderen. Nei, vi hadde små problemer med å peile oss inn. Med dagens fine peileutstyr som vi disponerer, så gikk det etter forholdsvis kort tid med krysspeilinger å finne stedet hvor sendingen kom fra. Det utstyr dere fant på plassen, hva vil du si om det? Jeg vil si at det minner om semi-profesjonelt utstyr. Og det vil si? Det vil si at en del av båndspillerne og platespillerne ligger i en høy klasse og er bra utstyr, men selve senderen virker mer som et litt amatørmessig byggesett. Men jeg forstod på deg at senderen må være temmelig stark likevel. Ja, nå har vi ikke direkte målt senderen i effekt ut, men det ble opplyst på lufta at den gikk ut med 30 watt. 30 watt, det vil si en sender som i store deler av Stavanger kan mottas like kraftig som Bukken og eventuelt Bjerkreim FM fra NRK. Men jeg har også forstått det slik at han har sendt da på en annen frekvens og tatt opp våre sendinger og sendt dem ut på sitt nett. Ja, eller han brukte da sin egen frekvens i lengre perioder av kvelden til å sende NRK på. Og når da NRK var ferdig for dagen, så kom han da inn med sitt program. Og det kan jo få folk til å tro at dette er et framhold av NRK. Det har jo, vi har jo den mistanken at det kan virke som en fortsettelse av NRK. Er det flere slike sendere ute og går? Ja, dessverre. Vi er oppmerksom på at det er flere sendere, ikke med den effekten og styrken, men dog, vi har registrert flere, og vi vil selvfølgelig aksjonere på samme måten med politi og hele oppbudet så snart disse når på lufta. Kjell Reskjell ble intervjuet av Harald Bø. Dagsnytt 18.